Okay. Idiot. Kom igjen. Oh, yes! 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 Vi vant! Åh, oh, Gud! Åh, oh. GG. Altså, må du gjøre en tjeneste? Ja, også en tjeneste, da. Også en tjeneste? Ja, det er det jeg kommer til nå. Du må løpe ned på den nærmeste pølsebod. Altså, den heter, hva var den heter igjen da? Jeb's Sexy Pølsebod. Hva heter det? Den er i Sverige, tror jeg. Pølsebob? Ja, den er i Sverige. Pølsepup? Ok, den er i Sverige, så den heter sikkert korv, et eller annet. Karvbod, regner jeg med. Vet du hva? Jeg skal vise dette svensken. Altså, ja, han... Skal jeg få noe til å le av deg? Ja, ok. Korvbod. Jeg tror ikke det. Hva heter det da? Ikke korvbod. Oh my god, what the fuck? Karboden! Hallo, jenter! Dette er min karbod! Ey, var det du sa for noe? Ok, det er flikkår, jeg vet. Jeg vet at ikke jeg burde yppe av banen her. Jeg vet at han gruser driten ut av meg. Men det er lov til å prøve. Prøver en sånn taktikk der hvor han ikke kan se meg, og så tar jeg han. Du suger forresten til å sikte, ditt dritt! Han gjør egentlig ikke det, altså. Hva var det, lyden? Gold og jern. Nei, ikke spreng! Det er en creeper der, Ok, her har du tre gul. Shit, dette er farlig. Dette er ganske farlig. Det er to creeper helt øverst i huset vårt. Ja, det gikk bra. Men første creeperen... Det burde ikke gå rett ut, liksom. Ikke komme opp i det hele tatt. Du vet, det er en lavafoss. Pass her, bak da! Han kommer! Så hadde vi gjort sånn. Å fy faen, han har vei opp, jo. Jeg tenkte ikke over det. Jeg tenkte ikke over det. Pass på! Nei! Jeg drept. Å fy faen! Så jævlig flaks! Og du tenkte du slo noe imot en som har hatt ett liv, da. Stormvik lurer på om du kan ta et egg, en halv dl til sukker, sjokolade, fløte, og så drikker du av sammen. Kjør klipp. Ok, nå er det opp et egg. En sjokoladerute fra melkesjokolade fra Freya. En halv dl med sukker. Og... kremfløte. Jeg vet ikke hvor mye vi skal ta, men det blir kvalmt uansett hvor mye vi tar. Hold det så litt i. Ok. Det er farlig at det ruer i det her. Vi bruker bakhjemme på kniven, altså det er jækla kvalmt det egentlig. Det burde røre litt. Er sjokoladen har smeltet? Det har smeltet her. Ok, her ser du. Ok, her kan dere kan se en guffe her, sånn. Det er det som vi har planen om, også. Ok. Det stikker jævlig, liksom. Ok, jeg drikker ikke opp alt, altså jeg kan ta den uten sluk. Men that's it. Da setter vi i gang. Jeg synes det lukter så veldig krem for dette, da. Oi, her er det party. Hva gjør den knappen? Party! Oh yeah, take it to dance floor. I'm gonna dance. Åh, har dere sett Blekksprutdansen før? Dette er Blekksprutdansen, ass. Oh shit! Se der, det er verste breakdansen. Oh fuck yeah. Åh, kake. Jeg er på kaka. Åh nei! Nei, jeg revner meg selv. Jeg må ha den. Typisk hacke-fyr. Jeg vet ikke hvorfor. Ok. Du bomma hardt der, ass.
Kom her, ja. Oh, shit. Nei, nei, ikke skit meg! Jeg har vært snill, gutt! Shit, et halvt liv. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, jeg vet ikke hvor mange ganger jeg skal si det, men jeg skal si det en god ganger. Sorry hvis dere blir lei. Oh, fuck! Her er den bak meg, da. Han følger faktisk etter meg, ja. Dommingen. Hater han. Slutt å følge etter meg. Det der er ikke snilt, altså. Ok. Ok, vi er klare nå. Ok. Vi må ta han bakfra. Hvordan? Hæ? Fuck. Hils. Texting on the pad, I ain't having no fun. I wanna run and I feel like the end has come. But before you agree, love, tell me why we... Ai! Jeg er litt redd. Jeg er litt redd! Jeg er klar igjen! Fy f... Nei! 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 Hei, ku! Hei! Nei! Nei! Jeg følger ikke helt... Der! Han kommer! Han kommer! Han kommer! Shit, ass! Her var det ku! Det var ikke det vi trengte! Sniper-mannen er der også! Ikke bra! Ikke bra! Ikke bra! Ikke bra! Rin på en ku! What the... Au! Dem! Au! Dem! Oh, fuck! Oh, fuck! Dette her var en skummel episode! Oh fuck, jeg er rask og jo! Kua di er rask! Roen i kua di! Ok, han kan ri på ku. Hvorfor kan han ri på ku? Så nå har jeg nesten full iron, jeg. Blunk, blunk. Jeg har jo egentlig ikke det. Det er jo bare leather, men folk vet jo ikke det. Åh, det der er ekte iron! Heep, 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 heep! Du! Nei, vent. Nei!